se litt grann på den siste øvelsen, bare sånn at jeg er sikker på at folk er nok til å svare på den. Det er siste øvelsen, øvelse 9. Det blir en til, men det er frivillig. Da tar jeg bare en eksamensoppgave og legger ut, og så ser vi på den til siste forelesning. Det blir ikke rett av for... Må vel ha på noe lys her, ja. Ok, jeg bare så på R-oppgaven. Første, det er korte sånne spørsmål da, som du skal bare svare på. Så det første, beskriv hva som integrerer prosessen i modellen. Og hva får den til å henge sammen i praksis, operativt? Det er en ting å tegne et sånt diagram på... tavla, og så, men det må henge sammen i praksis. Det snakker jeg om. Og jeg lader vel inn i, nå skal vi se at jeg har det med her nå. Så hvordan henger de sammen i praksis? Jo, det er via det lagret. Du kjøper inn og legger det på lager, selger noe fra lager, produserer til lager. Så lagret integrerer egentlig i praksisprosessene. Men når du tegner det her diagrammet her, så er det... Hva er det da som integrerer prosessene? Så det er det som er nyttig her da, det er sånne, det er de boksene med beslutninger, at du kan sjekke ting og så hoppe til en annen prosess og stoppe en midlertidig. Så det må jeg beskrive, og så var det alle tre prosessene, står det her da, på neste, og de her numrene her er ikke riktig da, skal vi ordne. Men alle tre prosessene som er integrert har til del samme struktur, sånn at vi spør og får spørsmål om noe, for det er etter en godkjenning før det leveres. Ok, hvilke steg sørger for forespørsel på hver av de tre, og godkjenning for hver av de tre prosessene? Skriv dere. Hvilke dokument har du utgangspunkt i for å få oversikten over salgsprosessen, produksjonsprosessen, innkjøpsprosessen? Det har vi nettopp hatt. Hva tar en, hvilke dokument tar du for oversikt over? Og det er så klart spørsmålet, hvor du skriver for hver av prosessene. Det er sånn da. Hva tar en utgangspunkt i for å få oversikt over en integrert prosess? Og hvilke meny bruker SAP for det? Tegner en figur som viser alle stegene, så den er tegnet på tavla. Hva er de tre hovedkomponentene til et ERP-system? Hva er her, ja? Jeg spurte ikke om definisjonen her. Nå skal jeg ta og legge inn det også, sånn at vi har det med, for det gjør at da kan jeg spørre om det på eksamen med bedre samvittighet, hvis jeg vet at dere hadde på øvelsen.
Hva det vi forretningsprosess. De to må vi kunne være definisjonen av en forretningsprosess. Det bruker jeg alltid å spørre om, så hvis du har gjort det en gang, så husker du det. Det er fire moment på hver. Hva de tre hovedkomponentene til et ERP-system? Det skal jeg si noe om nå. Og hvordan, det har vi snakket om før. For jeg tenker at et hvert sånn ERP-system, skråstrek forretningssystem, det er det samme i det her kurset da, forretningssystem. Det finnes jo mange forretningssystem, kundesystem, økonomisystem og så videre, men når jeg sier ERP-system, så mener jeg forretningssystem. Akkurat så de business information system, de kaller det, de skriver litt om det i boka da. Men det er et forretningssystem, og hva er de tre hovedkomponentene som er i alle sånne system? Yes, good, da er det på sporet. Og ja, og data akkurat. Så det var tre ting. Så bruker gjensesnittet denne her greia her, og den kobler meg jo på til i Tyskland. Og i Tyskland så har de forretningslogikken som passer på at du hopper mellom de stegene her. Så forretningsprosessen, det er logikken da, den sørger for at når du får ikke lov å plukke og pakke varene før ordren er laget da. Hvis du kan ikke gå inn og plukke varer uten at du har en ordre å referere til. Det er logikken, det passer systemet på. Og dataen er jo det som for hvert steg her da, så legges det jo inn i en database, og du henter fra databasen og så videre da. Så det er tre ting. Det er brukergrensesnitt, logikk og data. Det hadde vi på forelesning 1 eller 2 eller noe sånt. Så det går an å se der, og det ligger en slide nå også på. Jeg har ikke tatt den da, jeg skal bare se om jeg... Så her, hvilke tre hovedmåter er IT-plattformen til ERP-system, skråstrek forretningssystem? Delt opp i. For her var det til ERP-systemet selv, og de har vært sånn nå i 30 år, det blir ikke endret seg heller de neste 30 år antageligvis, sant? Vi har... ERP-system. System. Og vi kan kalle det arkitektur. Arkitektur. Og det hadde da brukergrensesnitt. Og det er en skjerm og et tastatur, typisk da. Kunne jo være mobiltelefonen, men og så hadde vi logikk, forretningslogikk, for å være helt nøyaktig, forretningslogikk. Og da kan vi tenke på de her bortover, at det passer på at det her går i rett rekkefølge å beregne ting, for eksempel hvor mye en salgsordre, hva er totalsummen du skal gjøre, og så videre. Så alle beregninger og sånt skjer der, og så det siste var data. Data, og det er bare, og da hadde vi tre typer, det er jo masterdata, og så hadde du transaksjonsdata, masterdata og organisasjonsdata. Og de ligger i en database, altså du... Så det var det, men så er det at det kjører jo på en plattform. Hvis du skal kjøpe et ERP-system, så må du ha en datamaskin eller flere for å kjøre det på, og det er det som er plattformen her da, så spør om ok, hvordan blir den satt opp da, og der skjer det utrolig mye, det er liksom hver dag kommer det en eller annen ny maskin, eller du kan kjøre hele ERP-systemet på en PC, eller du kan kjøre det på plattformer. Og da har vi hovedgrupper, hovedarkitekturer kan vi kalle det. Så hvor skal du kjøre de her tre tingene? Da kan du kjøre alle på en.
maskin, en datamaskin. For eksempel en PC, det kan du gjøre hvis du kan laste ned, har du også, hvis noen er interessert, Microsoft Dynamics, Navision for eksempel, har du brukt i et annet kurs, og da bare kjørte vi det på en PC da. Så du gjør det samme, det ser veldig likt ut og sånn, men det er mye, mye mindre enn SAP. Men akkurat for å legge inn en salgsordre, så er det helt likt. Innkjøpsordre er helt likt. Så er så å si helt likt da. Så du kan kjøre alle på en datamaskin, det betyr at du har den, den og den. Alle de bare er på samme datamaskin. Det er selvfølgelig ikke så lett å dele da, da må du begynne å sende datamaskin til noen andre. Så det som er vanligst, det er en sånn hvor du deler det opp da. Så du har klient-server, kalles det. Klient-server. Og da har du gjerne to på en og en. Altså la oss si du har typisk brukergrensesnitt på en maskin, sånn så her. Og så har du data og forretningslogikken på en annen bru. På en maskin. Og så var det logikk og data på en annen. En annen eller flere da, eller flere. Det vet vi som regel ikke noe om da. For at sånn som nå, så har jeg jo, det er det som er SAP, sånn som vi kjører det nå, så kjører jeg jo SAP her. Den her, og her er et skjermbilde, og hver gang jeg klikker her nå, så går det en melding ned til Tyskland. Så her står det, og da kommer du inn på logikken deres da, om de har, hva de gjør der nede, det vet vi egentlig ikke noe om da. Det kan hende at de har en datamaskin med både dataene og logikken igjen, men typisk så deler du det i to da, så du har en som står og kjører logikken, og så har du en annen sånn databaseserver, hvor du bare legger alle dataene. Så det er en typisk sånn client-server-modell, og det er den som de fleste bruker da, men de alle skryter om at de har, og det gjør SAP også, de sender ut masse reklame nå om sånn sky tjenesteorientert arkitektur da, som er mange maskiner tjenesteorientert. Og de har det jo også da, selvfølgelig, men det er ikke den vanligste. Og i prinsippet så er det bare mange maskiner da. Mange maskiner. Og det bryr seg egentlig ikke noe om maskinene, for at det er tjenestene du er opptatt av. Service-oriented architecture, det tjenestene du er opptatt av, som du har en mobiltelefon og kjører brukergrensesnittet på, eller en PC, eller hva som helst. Og dataene dine, noen kan ligge på en datamaskin, og noen kan ligge på en annen datamaskin, og så videre. Så det er egentlig akkurat hvor de fysisk ligger hen, og hva en gjør, det er mer skjult for brukeren. Så det er tre nivåer her, så da ser vi at her så kan du koble det her på ulike måter da, men uansett, det her endrer seg aldri, det her endrer seg nesten hver dag da, det kommer nye måter å få kjørt de ERP-systemene. Så den her tjenestearkitektur, det er typisk litt sånn cloud, eller skybaserte cloud løsninger, og det blir kanskje hun som gjesteforeleser å snakke litt om, for hun sa de jobber litt med det, cloud-løsninger, det er det nederste her da, at du er egentlig bare opptatt av tjenesten, du bryr deg ikke om den maskinen. Ja, det er jo det beste for oss som bruker da. Så det var de to siste her, og det står en for, nå skal vi se, integrert. Stock requirement liste, det har jeg snakket om. Vi ser, jeg bare tar det der først.
sammen. Det er det. Brukergrensesnitt, forretningslogikk, database. Og 1, 2, 3 er tjenesteorientert, så det står der. Ja, eksempler. Så at jeg hadde glemt den ene her da, eller skal vi se. Som vi sa, det spørsmålet som gikk på, ok, hvordan skal jeg få oversikt over en integrert prosess? For det er jo mange ordre, det er jo tre ordre inn i en integrert prosess, og da tar det altså opp Nestock Requirement List. Fordi at den viser, den tar utgangspunkt i materialet den, og sier alt som har med materialet å gjøre. Og det kommer i den kolonna som vi ser her, MRP element data, som vi så. Da kan vi ta snarveien MD04, stock requirement list, og her ser vi MRP element data. Og det kommer opp, alt du gjør med materialet ditt kommer opp her. Hvis du trykker på ok, hvorfor skal vi se, ja, her er det, ja, og der er bare forklaring, mens her er det jo koden da for det MRP element. Så hva er det, så hva kan skje med produktet vårt, hva er alt, hvordan er det? Og da kan du se her, og da trykker du på hjelp, F1, eller spørsmålstegn, og da kan du se alle mulige statuser som finnes til et, for et produkt, sånn som det er satt opp her da. Så da kan du se, får du goods receipt kan vises der, da står det GDRS i det feltet der, goods issue står der, GL issue og så videre, så står, alle de kodene her vil stå i den stock requirement list. Og vi har brukt det her production order, da står det PRD-ord. Og ser vi at planned order, står det også PLD-ord. Og så videre. Så vi ser at for det MRP, som er Material Requirements Planning, det første som kom i ERP-systemet, det er utrolig velutviklet og veldig godt integrert i SAP. Da. Så for de som er eksperter, de går inn her og så ser de på statusen til produktet, og utifra det så kan du finne ut hvordan prosessene går. Og det visste du der. Og hvis du klikker videre eller googler det her, så vil du få masse beskrivelser. Da var det bare en ting til, var det ikke det? Vi hadde det der på ordre. Lager. Ok, så det er selvfølgelig mange andre prosesser også da i en bedrift, så vi har jo sett på innkjøp, salg og produksjon, men så står det nevnt noen andre da, så for eksempel det med human capital management, det er også styre de alle ansatte i bedriften, altså rekruttere ansatte, employee onboarding, så når de kommer så skal du ha en prosedyre for å få dem i gang. Performance management, da er det jo sånn ja, at du ser hvor mye de har gjort og legger planer for neste år, og så følges det opp igjen kontinuerlig da, så du ser at de setter noen mål og ser om de når målene og så videre, eller setter inn tiltak og sånn, så kan du planlegge den karrieren og så si takk for alt. Offboarding. Hvis jeg velger å slutte, eller en eller annen grunn, ja, slutte da. Så alle de også finnes det støtte for i SAP. Og asset management, det er å holde rede på alle produktene dine, fra du kjøper, altså ikke de du skal selge da, men asset er typisk, sånn som her på høyskolen har vi jo bord og stoler og masse datamaskiner. Så jeg spurte ned på IT-senteret om de hadde noe oversikt over. For eksempel, jeg har en datamaskin som er høyskolen sin.
vet du hvilken datamaskin? De vet sånn cirka da, men nå bytter de jo folk der nede, så de har ikke et sånt der datasystem som heter Asset Management, hvor hver gang de kjøper en datamaskin, ja, kanskje akkurat datamaskinen har de sikkert et regneark eller noe da, men totalt sett da, så har de ikke noe oversikt over hva vi har inne her da, og slett ikke sånn, ok, du kjøper det, så setter du det i gang, og så vedlikeholder de hver gang du leverer inn noe, og skal få det gjort noe med det, har de oversikt over det, og teller dem kroner og øre som er brukt på det, for eksempel, og hvem som har jobbet med det og sånt, og når det blir gammelt nok, får du automatisk en ny, eller hvor har du noe med det her, men det er jo veldig viktig, selvfølgelig, i mange bedrifter, så nå, også her, så er det jo økt trygt for det, og det er også støtte for i SAP. Så det finnes hundrevis av prosesser da. Og vi har jo sett på de som går som hovedprosessene, men så finnes det noen som gjerne eksterne da, kan vi kalle det, eller som går mellom bedrifter og holder rede på det. Og det er jo de her, supply chain management. Og det er også å passe på ordrene og leverandørene. Så er det supply chain management, altså alle leverandørene, og så har du supplier relationship management, det er alle kontraktene med leverandørene. Så typisk tenker du en rammeavtale da, for eksempel at du skal kjøpe inn skruer og mutter, eller forbruksmateriell, sånn så her kan vi kjøpe inn kritt, så har du en rammeavtale, og så hver gang vi går tom, så bare bestiller vi. Og de avtalene holdes rede på i et eget modul, som er ekstra. Så har du Product Lifecycle Management, en egen modul for å holde rede på produktene, sånn som Ekornes for eksempel har en sofa, så de selger, så kan de holde rede på alt mulig om den, fra den første versjonen til den siste, alt mulig ekstra om det. Og Customer Relationship Management, så det er på kundesiden, holde rede på alt mulig om kundene. Så derfor er den figuren her fra side 35 i boka, der står egentlig det. Den figuren går igjen i mange andre sammenhenger også da. Hvis ja, mange som, ikke bare SAP har sin egen versjon av den, men det har også Oracle, og mange av dem sier, ok, her inne har vi kjernen da, ERP-systemet. Så vi bruker det her da, det er det dere har brukt, det heter ERP Core Components, kjernen. Og det er kjempestort, og det har jo salg og kundebehandling alt inni her, men hvis du da kjøper noe i tillegg, så kan du kjøpe sånne tilleggsmoduler da. Så hvis du kjøper en kundemodul, så her borte kunden selv, han har oversikt over leverandørene sine. Og her på den siden så har du oversikt over leverandørene dine, men du er jo den som leverandøren her, han, du har jo du kunde hos dem. Så alle bedriftene ser sånn ut, og alt der henger sammen. Men vi kjører altså bare den inn i ERP der, så kan man bygge det ut. Ja, så her var det som jeg sa, det var det spørsmålet, review question 2. Det hadde jeg sagt altså, hvordan man integrerte prosessen. Og her, hvordan skal du få vite ting? Hvis det er the integrated process requires a company to suspend one process and branch out to another process and then return to the previous process. Det her. Suspend one process, altså du, nei, her ble det egentlig stopp da, som så det stod det, signalet stopp eller suspend. Altså du midlertidig stopper prosessen egentlig. Så brancher du til another process, hvor du her, inn i den prosessen. Branch to another, and then return to the previous process. Når du er ferdig, så kommer du inn her. Hvordan kan du få oversikt over arbeidene? Du kan vite etter å sjekke for eksempel stock requirement list. Så det hadde vært et spørsmål da. Det har vi hatt. Ja, så var det det da. Hvis dere har lite å gjøre på kveldstid, så kan dere ta sånn SAP-sertifisering. Det er egentlig veldig nyttig å ha da.
det er jo omtrent det samme som vi har hatt, bare at da er det veldig fokus på å kunne utenat de øvelsene. Så det tar, hvis du går i næringslivet da, for eksempel hos Bouvet i Norge, i Oslo, så kan du kjøpe det her da, koster 54 000 kroner å lære seg det. Og det heter TERP 10, det første nivå, SAP-sertifisering, da får du et sertifikat at du kan det her. Så det er omtrent det samme som vi har hatt, det er salg, produksjon, innkjøp, du går gjennom de samme menyene, og så er det jo i tillegg project management, tror jeg, og financial accounting, men det er det samme logikken, da du taster inn og ser, så det er litt mer enn det vi har hatt, og det koster altså 54 000 da, hvis du kjøper det der. Men så er det sånn at hvis du akkurat samme pakken da, så det her, det kan du da ta, siden hvis du er student, så kan du ta det ved et tysk universitet over nettet, og det koster deg bare en par tusen kroner, eller noe sånt, siden du er student. Du kan ta det over litt lengre tid, og de har døgnåpen, det sitter noen der og snakker med, for det hele verden går inn der da, så jeg møtte en som jobbet der. Han sa, sitt hele døgnet da, det er folk fra Afrika, masse i Norge, hvor som er, og de er kjempeflinke, de virker utrolig flinke da, så hun, Anastasia, hun er som er doktorstudent her, hun har tatt det, og flere, og jeg vet ikke, noen her som har tatt det, eller? Nei. For det var i fjor, så var det to som hadde tatt det, som gikk i klassen her da. Så det tror jeg det stod noe siste, hva det stod da, påmeldingsfrist, altså det går to ganger i året, tror jeg det, men det er sånn, en kan gjøre det om sommeren, her står det, due to many request registration 30. november, Så det er klart at hvis du skal sitte og jobbe med SAP til daglig, så kan det jo være veldig greit å ha en sånn sertifisering. Du kan skjønne så mye mer enn du gjør nå hvis du lærer det her, men det er masse mer tasting da. Så du kan faktisk gjøre det. Det er det som er så bare for øvelse å gå gjennom det mange ganger. Så får du en sånn handout, akkurat som vi har fått, for jeg har tatt kopier av mye av det de har gjort da. Eller det er det de leverer til oss også, når vi kobler oss på det her systemet, sier de, her er øvelsen dere skal gjøre, og det er tatt ifra den der sertifiseringen da. Så øvelsen er stort sett bare tatt derifra, så justert litt på dem. Så du begynner med den her, og så kan du ta masse mer sertifiseringer etter hvert da. Sales order management, manufacturing execution, altså det er produksjon. Og de har inventory and warehouse management, og de har, ja, her er alt de har da, men material planning, ja, procurement. Og så hvis dere gjør det her, så må dere reise til Oslo og ta eksamen. Det sto ikke på lista her, men det tror jeg ikke er noe problem, det var i hvert fall ikke det før. Men det får ikke dere her, men her får dere vitnemål fra oss. Men hvis den skal gjøre noe da, så som, for dette er noe som selvfølgelig alle vet om, en SAP-sertifisering i næringslivet, alle i Gåsøgne, men alle i store bedrifter og sånn vet om det. Så det, og det er ikke vanskelig å ta det, men nå må jeg jo pugge det greiene. Nå kan huske det, for du har ikke lov å ha med hjelpemidler. Ok, skal vi se, det var vel siste sliden, ja, ikke da, skal vi se. Øvelse 9, ja, den har vi sett på. Og den hadde jeg der, så nå skal jeg bare rette opp nummerene, så legger jeg den ut. Det var jo litt feil nummer her. Så det var dagens tekst, og da legger jeg ut litt informasjon om den gjesteforelesningen, men da må dere komme. Neste fredag.